En liten koronakviz. Hvem sa «Vi kan ikke sette statskassa på fortauet og håpe på at alle ikke forsyner seg»? Erna Solberg eller Jan Tore Sanner er feil, hvis du tenkte det. Det var LO-leder Gabrielsen. Og statskassa blir ikke satt ut denne gangen heller. Men etter forhandlinger om en ny krisepakke nærmer man seg jo. Snaut 18 milliarder ble til drøyt 22 milliarder i går. De borgerlige partiene er enige om en ny krisepakke. Bedrifter som nå får mindre omsetning skal få dekket en større del av tapet enn det regjeringen foreslår for. Mens vi venter på vaksinen må vi overleve, både folk og bedrifter, og nye koronainnstramminger gjør at næringslivet igjen ser at kundene forsvinner. Da trenger de hjelp fra staten. Og staten, det er blant annet deg, Mudassar Kapur fra Høyre, leder i finanskomiteen på Stortinget. God morgen. God morgen. Hvordan kan Høyre og regjeringen være fornøyd med en avtale som bruker 4,4 milliarder kroner mer enn det dere mente var nødvendig? Vi har sagt fra start, siden denne koronakrisen startet, at vi skal få Norge trygt gjennom krisen og gjøre det som trengs. Vi har så langt rakt frem en rekke tiltak, også nå i forbindelse med budsjettet. Vi har gjennom forhandlingene med FRP sett et behov for å ytterligere forsterke de tiltakene som gjør at vi kan redde flere bedrifter, redde flere jobber, og sørge for at flere også har en jobb å komme tilbake til når dette er over. Og vi kommer også til å fortsette å følge med på situasjonen, og det kan også bli behov for å gjøre mer. Hva slags informasjon har du fått på en uke som gjør at du nå mener at det er riktig å bruke 4,4 milliarder kroner mer enn det du mente for en uke siden? Det er faktisk slik at situasjonen har utviklet seg fortløpende siden også denne saken kom. Vi har vært i tett kontakt med både næringsliv, lokalpolitikere. Vi har hatt gode forhandlinger med Fremskrittspartiet, som også har kommet med mange konstruktive tiltak på bordet. Og så har vi sett at sammen, vi fire partiene, kan sørge for å nå legge frem en forsterket pakke, som vil sørge for at folk har en jobb å komme tilbake til, og at vi redder arbeidsplassene. Og det er det viktigste hvis vi også skal komme ut av denne krisen og kunne fylle verktøykassa på nytt igjen med flere penger, dersom vi skulle komme ut for noe sånt senere igjen. Det å redde jobbene, det er det viktigste vi gjør, også økonomisk. Jan Tore Sanner sa for en uke siden at han hadde hatt tett kontakt med næringslivet. Så da spør jeg igjen, for du svarte ikke på spørsmålet, hva slags informasjon er det du har fått på en uke som gjør at du nå mener det er riktig å bruke 4,4 milliarder kroner mer enn det du mente for en uke siden? Vi har blant annet fått informasjon om at flere bedrifter nå er bekymret for oppsigelser, permitteringer, at de kanskje ikke kommer til å overleve nå vinteren. Og dette er informasjon som nå har økt i grad, fordi flere og flere nå ser at det kanskje kan bli behov for permitteringer, fordi at smitten også øker. Hvilke bedrifter er det du snakker om da? Vi har snakket med Næringslivets hovedorganisasjon, vi har snakket med Virke, de representerer tusenvis av bedrifter, det er dem vi forholder oss til, og vi har også snakket med enkeltbedrifter. Fikk ikke dere denne beskjeden fra NHO da dere snakket med dem før dere la fram krisepakken? Hva slags jobb har dere da gjort? Da må vi huske på at da vi jobbet med denne krisepakken, så skulle den egentlig handle om reiselivet. Så ble det slik at det ble innsatt en del nye restriksjoner på grunn av økende smitte, og da brukte regjeringen noen få dager til og fikk på rekordtid på plass en kompensasjonsordning for hele reiselivet. Og så er det jobben vår også på Stortinget å fortsette å ha den dialogen med næringslivet, slik at vi kan inkorporere de viktige tilbakemeldingene vi får og forsterke de ordningene. Det er jobben vår som stortingsrepresentanter, så det er en helt naturlig prosess i en krise at man må tilpasse seg situasjonen etter hvert som den utvikler seg. Ok, for en uke får vi si da. Sylvi Listhaug, nestleder og finanspolitisk talsperson i Fremskrittspartiet, velkommen. Tusen takk. Senterpartiet sier krisepakken burde vært dobbelt så stor til VG. 40 milliarder, hvor mye ønsket FRP å gi? Nei, altså vi kunne gjerne styrke den enda mer, men vi er godt fornøyd med det som vi fikk til her, og så skal vi jo da forhandle resten av statsbudsjettet, og der er det mange saker som er viktige, ikke minst maritim sektor. Men hvor mye, ønsket FRP å gi, spurte jeg? Nei, altså vi hadde andre forslag også på bordet, men vi er godt fornøyd med det resultatet som til slutt ble. Og det men hva beløpet seg til da? Det ser vi jo også at næringslivet er, både Virke og NHO er kommet med veldig gode tilbakemeldinger. Og så ser vi at Senterpartiet, som er programforpliktet til å være negativ, er det. Men hvorfor vil du ikke svare på hvor mye FRP ønsket å gi?
Nei, som sagt, vi har jo nå resten av statsbudsjettet. Der er det mange andre forslag også som skal bidra til å redde, litt, altså. Redde arbeidsplasser, ikke minst maritime næring. Men det er klart det at vi får økt kompensasjonsgraden er viktig for mange bedrifter. Det at vi fikk fjernet flypassasjeravgifter og fått fortsatt med lav momsen på 6%, det er viktig, både for folk og ikke minst bedriftene. Og det er det dette handler om. Det handler om å redde flest mulig bedrifter gjennom krisen, og dermed sikre arbeidsplassene til folk. Det, som du nevnte da, dere har fått økt denne kontantstøtten til bedriftene, men da straffes de som klarer å holde omsetningen oppe. Dere premierer bedrifter som går dårlig, helt enkelt. Også de som sliter av helt andre grunner enn strengere koronaregler. Hva kan det føre til? Nå er det veldig mange som sliter nettopp på grunn av strenge koronaregler, og vi er nødt til å finne ordninger som gjør at det er krever lite saksbehandling, så gjør at pengene kan komme fort, fordi at mange bedrifter nå er i en prekær situasjon. Derfor så var det viktigste for oss, det var å øke da kompensasjonsgraden, og det har vi lykkes med. Men hva kan det føre til, var spørsmålet, når dere premierer da bedrifter som går dårlig? Nei, altså, det som jeg håper det skal føre til er at vi redder arbeidsplasser, og det er det dette handler om. Det handler om vanlige folk som nå skal inn i jula, der familier opplever at en eller begge blir permittert, der det går jula i møte med en klump i magen og redsel for fremtiden. Og det jeg håper dette skal bidra til er at flere bedrifter klarer seg, og at flere av de som nå blir permittert har en jobb å gå tilbake til. Det er det som betyr noe nå. Men når du premierer lav aktivitet, så kan du også føre til økt ledighet? Det er mange dilemmaer opp i den situasjonen Norge står i nå. Vi står i en krise, men det som er viktigst for oss, det er i hvert fall å gjøre det vi kan nå for å redde bedrifter gjennom krisene. Og vi tror jo at denne kompensasjonsordningen som næringslivet ønsker, er et viktig bidrag til det. Velkommen Terje Aasland fra Arbeiderpartiet. Takk for det. 22 milliarder, 40 milliarder. Hvor mye mener Arbeiderpartiet det er behov for? Nei, vår pakke som vi har lagt frem som vi mener er riktige tiltak inneholder opp mot 15 milliarder, 14,7 for å være helt nøyaktig på akkurat det. I tillegg til det, Som regjeringen i utgangspunktet la frem. 30 da? Ja, det ligger rundt der. Men det som er det krevende nå, det er at i den tiden vi nå er i, så er det fortsatt usikkerhet. Og det preger både bedriftene, og det preger helt vanlige arbeidsfolk, uforutsigbarheten som ligger der. For det første... Vi skal komme tilbake til akkurat det. Du tok denne lille tallrunden først, men så lurer jeg på, dere har også stilt krav om at bedrifter som får støtte ikke skal ha mulighet til å ta ut utbytte eller si opp folk. Hadia Tajik pekte på lærdommen fra finanskrisen, der aktører som ble reddet av staten brukte pengene på store bonuser og store utbytter. Hun sier, det kan vi bare ikke risikere igjen. Hvorfor skrev dere under på en kompensasjonsordning for bedriften i vår, som ikke hadde noen slike krav? Men vårt utgangspunkt i våres var også at vi skulle sørge for at ikke det ble tatt ut utbytte, og at ikke folk ble sagt opp. Fordi... Tar du ikke ansvar for det du skrev under på? Jo. Men da var situasjonen... Hvordan kunne dere skrive under på det da? Da var situasjonen... for det første, nå har vi mer erfaring med ordningene. Vi har hatt bedre tid på oss. Det som skjedde i våres, det var at vi måtte få på plass en ordning veldig raskt, fordi det var prekært. Nå har vi visst, og vi kunne forberede oss på en situasjon hvor, skal vi si, smitteverntiltaket måtte tilta. Og derfor er det helt naturlig nå å stille de kravene, fordi at når vi stiller opp med store penger fra fellesskapet, skattebetalernes penger, som skal redde bedriftene, redde arbeidsplassene, så bør vi stille punkt 1 krav om. Det var vel akkurat den samme logikken i vår da dere skrev under på dette her? Ja, men nei. Det har ikke vært så viktig da. Jo, men altså, du må huske på at vi har kommet nå i en situasjon hvor vi har fått mer erfaring, mer forberedelser på denne situasjonen, og det er naturlig å stille de kravene. Det var det naturlig å gjøre i våres. Vi fikk ikke da gjennomslag, fordi at både regjeringspartiene og andre sa veldig tydelig at det ville ikke være med på. Det mente de var en begrensning. Vårt mål var også i våres å få på plass det. Så til situasjonen nå. Nå stiller vi nok en gang opp med betydelige midler av fellesskapets penger, skattebetalernes penger, nettopp for å redde bedriften og arbeidsplassene. Da er det naturlig at vi stiller krav om at ikke det skal tas ut utbytte, og det er naturlig å gi helt vanlige arbeidsfolk en sikkerhet i at ikke de blir sagt opp i en krevende tid. Det bør være de forpliktelsene vi setter inn i denne ordningen fra det offentlige side. Og det synes jeg er synd at ikke de nå viderefører Fremskrittspartiet og Høyrepartiet. Og når jeg hører Sylvi Listhaugs omsorg for arbeidsfolka, ja, så er det grunn til å lytte, men jeg hører ikke og ser heller ikke noe i avtalen som i utgangspunktet sikrer folk.
Jeg er jo helt enig med Lien Aasland at det å ta utbytte når man er i en krise og mottar statlig hjelp, det er helt umusikalsk, og jeg tror faktisk ikke det er det som er situasjonen. Men du hadde ikke noe krav om det? Folk er livredd for å miste jobbene sine. Men det som er det utrolig med Arbeiderpartiet sin politikk, det er for det første at dere skal øke formuesskatten neste år med mange milliard kroner. Så skal man forby utbytte, som de fleste bedriftseiere er helt nødt til for å greie å betale formuesskatten. Da tar de først utbytte som de er skattet av, så får de pengene på konto, så betaler de skatten sin til staten. Og det jeg lurer på, tror dere at folk sitter med penger i madrassa? De må tappe bedriftene sine for å betale denne skatten. Svar kort på det, Oppland. Ja, det som er helt utrolig, de prøver å bortforklare den virkeligheten som bedriftene er i akkurat nå. Nei, den virkeligheten bedriftene er i akkurat nå, den har ikke du klart å ivareta gjennom den avtalen og laget med høyrepartiene. Fordi det som er krisa nå, det er at veldig mange bedrifter har ikke penger i madrassen. Veldig mange har brukt opp pengene sine i den situasjonen som allerede har vært fra mars og frem til nå. Ja, og så vil du at jeg skal betale mer skatt. Og så har dere ikke klart en gang å sørge for at de får likviditet nå. Altså at de får penger nå i den tiden. De må vente til januar. Kanskje de får penger i januar, kanskje de ikke får penger i januar. Det vet vi altså ikke. Hva kunne man gjort med det? Nei, burde vi ha en ventil som sikrer bedriftene likviditet nå. Enten så burde det vært en eller annen form for forskuddsutbetaling for de bedriftene som åpenbart har rett i forhold til den kompensasjonsordningen, og ikke på en måte nå skyve problemet foran seg, for det er det de faktisk gjør, samtidig som at nå har vi sittet altså og ventet på en ordning siden september. Bedriftene vet enda ikke helt hva de har å forholde seg til. Det er ganske alvorlig. Og bedrifter kommer til å gå over ende. Arbeidsfolk kommer til å miste jobben på grunn av at bedriftene ikke har penger. Og det er ikke ordnet opp i den avtalen. Det synes jeg er skremmende. Papyr. Og da burde den først og fremst ta tak i det. Altså, jeg fatter ikke hvilken verden Terje Aasland sitter i. Det har vært helt tydelig fra start at man jobber så fort man kan, og utbetalingen vil komme i januar. Det har man vært tydelig på. Og så er det ganske utrolig, Terje Aasland, at du sitter her nå og mistenkeliggjør bedrifter. Ja, vi har lært mer gjennom krisen. Og hva er det som har skjedd gjennom dette året? Jo, mange bedrifter har slitt. Tror du virkelig at når de sitter neste år og skal gjøre opp regnskapet for 2020, at det de står overfor er utbyttefest og bonusfest? De aller fleste nå, de lurer på om de i det hele tatt overlever. Og denne kompensasjonsordningen er jo ikke en ordning for de som har massevis av penger. Dette er bedrifter som har hatt omsetningsfall og trenger hjelp for å overleve og betale regningene sine. Denne mistenkeliggjøringen, det tror jeg bare bidrar til at vi ikke får snakket om det vi skal snakke om nå. Det er å få skapt flere jobber, sikre at folk har en arbeidsplass å komme tilbake til. Det er disse bedriftene som, hvis de klarer å overleve, skal betale skatter, og ikke minst bidra til verdiskaping, slik at vi kommer oss sammen gjennom krisen. Osland. Og jeg synes det som er trist med denne saken, unnskyld, jeg må bare få snakke ferdig, det er at Arbeiderpartiet bruker veldig mye utestemme i denne debatten. Jeg vil invitere Arbeiderpartiet, sett dere ned og les gjennom det vi faktisk legger frem. Kanskje dere også vil finne ut at det er lurt å votere for det dere egentlig også var for. Men ingen invitasjon til bredt forlik, Aasland? Nei, også lederen av finanskomiteen burde absolutt snakke mer med bedriftene, som er i en dyp, alvorlig krise, fordi de har ikke penger. De har ikke penger til å betale løpende kostnader som ligger der nå. Ordningen burde vært på plass. Allerede i juni skrev finansministeren til Stortinget at skattemyndighetene kollapser med utbetalingen av disse pengene. Da burde de fra juni og frem til nå hatt en ordning på plass som gjorde at bedriftene kunne gå nyttår i trygg forventning om at de fikk noe likviditet i en veldig krevende situasjon. Det er ikke løst opp i. Det skaper uforutsigbarhet og utrygghet. Jeg er helt enig i at regjeringen har vært på etterskudd hele tiden, og nå har de fått marsjordre om at før mars så skal de komme tilbake med en ordning sånn at bedriftene vet hva de har å forholde seg til. Men jeg vil bare avslutte med å si en ting, at det er ikke forståelig i Aasland. Er hvorfor Arbeiderpartiet vil ligge til rette for bedre rammebetingelser for kinesere og andre utenlandske aktører, dårligere for norske gjennom å øke formuesskatten, og dermed gjør det mer attraktivt for nordmenn å selge bedriftene sine til kinesere og andre. Jeg kan ikke forstå det med mine beste evner. Vi trenger norsk eierskap. Hver debatt ender i formuesskatten. Ja. Altså, formuesskatten vil ikke avhjelpe det på den situasjonen vi er på nå, på noen som helst måte. Det det handler om nå, dere det er å få likviditet. Det vil jo forverre situasjonen for mange bedrifter. Det er å få kapital og penger ut i bedriftene for å trygge arbeidsplassene. Trygge bedriftene, det er det det handler om. Det har dere ikke klart å løse opp i, fordi dere klarer ikke å gi pengene til bedriftene nå.
når krisen er der, eller dere klarer heller ikke å peke på langsiktighet nok, som sier at smitteverntiltak og økonomiske tiltak burde gått hånd i hånd. Okay. Altså, de bør følge hverandre av. Det er takk. Det som burde vært situasjonen. Det takk. Vi setter ned avgift og skatter. Dere øker der. Det er ubegriplig i en sånn tid som vi er inne i nå. Ok, det var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.